Men hvor det blitt av Nordahl? Jo, han på toget på vei fra Lillehammer. Han måtte melde seg tre forskjellige steder før de ville ta inn en gammel kommunist som han. Men til slutt gikk det. Og ved en tilfellighet så han nå blitt satt til å være en av vaktene på dette toget som fraktet hele den norske gullbeholdningen I sikkerhet. Så her det. Bak her alt gullet. Den verdifulle lasten på vei mot Åndalsnes, og derfra skal den på lastebiler til Molde. Det en dramatisk ferd. Toget blir forsøkt bombet, og stasjonsbygninger står I brann. Det en fullstendig kaotisk situasjon. Det jo få norske byer som ble bombet så intenst som Molde. Og Nordahl Grieg kommer til byen, jo også brygget I brann til og med. Og nå også kongen med følge kommet til Molde. Kongen og kronprins Olav søkte dekning I Moldelia under en stor bjørk. Der stod de da I denne, under den her vårvinterhimmelen med tyske bombefly over, ikke sant? Og de sto og søkte skjul for at byen brant rundt den på alle kanter. Det var jo snart ikke det eneste hus igjen der. Slik vil kongen leve for oss. Ved en sølvblek bjørkestamme mot en naken vårskogs mørke står han ensom med sin sønn. Tyske bombefly over. Den gamle sosialist, I alle fall, og kanskje kommunist Nordahl Grieg, innser da helt glassklart hva som den nye situasjonen, at Norges frigjøring avhengig av at alle gamle stridsspørsmål blir lagt bort, og han blir på en måte kongens mann I dette øyeblikk. Kong og gull smugles nordover, blant annet I disse fiskebåtene. Nordahl Grieg med, og 17. mai leser han dikt over den frie kringkasteren I Tromsø. I dag står flaggstangen naken blant Eidsvolls grønnende trær. Men nettopp I denne timen vet vi hva frihet Dette gjorde naturligvis et voldsomt inntrykk på alle som kunne høre denne senderen. Og fra da av var Nordahl Grieg Norges motstandsdikter nummer 1. Over smerten Sår og hudløs, lukka der seg strengt en vilje. I slike skjebnestunder så innbilder man at det også slik at da har folk faktisk bruk for. At det noen som formulerer ikke på vegne av seg selv først og fremst, men som greier å formulere kollektive kjensler, eller formulere den felles raseri mot okkupanten, den felles lengsel etter at Norge skulle bli fritt igjen. Nordahl Grieg blir med gullet til London. Der han melder seg inn I den norske legionen for å kjempe for Norge. Lykke til, Nordahl! Vi ses! Hei, du har glemt henne! Hallo! Ja, da får jeg ta far på den da.